DataRespons R&D Services er et høyteknologiselskap. Det vil si at vi alltid jobber med de nyeste og mest avanserte teknologiene tilgjengelig. I dag teller vi 112 ingeniører innen embedded software, applikasjonsutvikling, hardware, FPGA, industrielt design og test. Fordelt på avdelingene Oslo, Sandvika, Høvik, Kongsberg, Bergen og Stavanger. Sammen med våre kunder utvikler vi fremtidsrettede løsninger som er med på å styrke Norge digitalt innen bransjene maritim, olje og gass, automasjon, forsvar, telekom, energi, havbruk, jordbruk og medisin. Vårt tjenestespekter er bredt, og som utvikler hos oss vil du få en varierende hverdag. Du vil bistå både startups og veletablerte industriselskaper med både utviklingsprosjekter og konsulenttjenester. I noen prosjekter vil du bistå fra A til Å. Andre ganger vil du bistå på deler av prosjektet som forprosjekt, spesifikasjon, design, implementering og test. Hos oss jobber både nyutdannede og erfarne ringrever sammen. Vi jobber i tverrfaglig team med fokus på kompetanseutvikling og med en sterk delingskultur. Alle nyansatte får en mentor hos oss, så her blir du ikke kastet ut på dypt vann alene. Hos oss får du varierte og spennende arbeidsoppgaver. Spesialiserte kolleger med lang bransjeerfaring, kundekontakt, aktive faggrupper og kompetanseutvikling. Ungt og sosialt arbeidsmiljø med gode arbeidsforhold og sosiale aktiviteter. Og sist, men ikke minst, vi har godteri hver fredag og iskrem hele sommeren. Hos DataRespons vil du alltid jobbe med de nyeste teknologiene. Les mer på vår hjemmeside.